heter meg. Jeg heter Mai Kristin Barrocks. Jeg er opprinnelig fra Honningsvåg i Finnmark, men nå bor jeg i fantastiske Aremark. Og det her jeg lager denne her videoen. Her bor jeg jo da med både mann og barn, men også 4 hunder og en katt. Så i løpet av videoen så kan det være at dere hører både hundene og katta. Katta er veldig verbal han også. Ja. Så sitter jeg jo ute i dag, så får jeg bare håpe at det går fint, at ikke det er noe som skjer, at det kommer helikopter eller noe annet. Så vi bare krysser fingrene på at opptak ute går bra i dag. Fordi at nå er jeg så lei egentlig av å være inne. Jeg synes denne vinteren har vært så lang og så mørk. Skulle tro at jeg som er fra Finnmark er vant med lang og mørk vinter. Men det er en årsak til at jeg har flyttet vekk derfra. Så, ja, i hvert fall så fant ut det at nå hadde jeg lyst til å sitte ute. Og så er det jo egentlig ganske deilig vær. Det er jo ikke sol, det, men det er oversky, og det er likevel relativt mildt. Ja, det var liksom da værmeldingen. Den forrige episoden min, den lagde jeg jo da i påska. Så vi kastet oss i bilen, kjørte utover dit. Ja. Så i denne videoen så vil jeg da fortelle litt om hva jeg har gjort siden forrige video. Og det er grunn til at det er så sjeldent, eller så lang tid mellom mine videoer. Det er fordi at jeg er jo på rek veldig mye. Jeg er veldig mange helger så er jeg borte. Og ukedagene går jo til, ukedagene går jo til både kjøring av barn hit og dit, og altså vanlige aktiviteter. Men også så er det jo både kaféer og andre ting, og hverdagen. Den fikk jo bare gåre. Så vil jeg da vise litt rann. Å, herregud da, går det bra? Går det bra med det? Du kan ikke stå foran meg. Ja, og så vil jeg vise litt hva jeg har strikket ferdig siden sist. Jeg har strikket litt. Ikke veldig så veldig mye. Ja, fordi at jeg har spunnet masse garn også. Det skal jeg også vise. Hysj deg, ikke sånn. Nei. Nei, du. Kjellig. Og så skal jeg vise hva jeg har, eller hva jeg jobber med nå. Fordi at jeg strikker jo hver dag. Spinn og strikke hver dag. Og så skal jeg vise litt hva jeg har kjøpt. Nå har jeg vært på de forskjellige stedene. Har ikke kjøpt så veldig mye, og, ja, men litt har det jo vært. Og så helt til sist så vil jeg si litt om reklame og produktplassering. Så det kommer jeg da til å si litt om helt til sist. For jeg ser det er en del forvirringer rundt der, eller rundt det. Ja. Først, han som er på fanget mitt nå, han heter Ask. Hei, hallo Ask. Hei, se. Du hilser på folket der, ja. Det er en kinesisk nakenhund, men som dere ser så har han denne her pels. Se, han har i hvert fall litt pels da, han er litt sånn feil pels da. Så han er en av mine to kinesiske nakkenhunder. Og så synes han det lukter veldig godt oppi en pose her ved siden av meg. Som jeg skal vise dere etterpå. Så han vil gjerne oppi deg. Men da, vet du hva? Hvis du kan gå på den siden der, kanskje? Kan du ligge der? For nå har du fiber hennes i munnvika her. Ja. Ja, så. Påska så kjøpte jeg jo påskekalender fra Janes Verden, og den påskekalenderen der, den var helt fantastisk. Det var handpakka, småpakka, 10 pakka, sånn at man da begynte lørdagen før påskaften, og så var man ferdig på den første eller andre påskedag. I hvert fall så var det da 10 dager. Og da i de her småpakkene så fikk man både en liten bit
av et mønster. Men så fikk man også garn. Så man rykket vårsokker. Nei, ask, gi det. Slutt. Nei. Og det var veldig morsomt. Jeg har ikke vært med på en sånn kalendersak før. Det er liksom hvor du bygger opp mønster etter hvert. Så det var jo en sånn Ysteri Nittalong-sak. Og det synes jeg faktisk var veldig gøy. Jeg har lagd kalenderlue og kalendersokker en gang. Og det var også veldig morsomt. Da får du noen runder, 2-4 runder liksom, eller rader, alt etter som hva du lager, sånn hver dag, og så rykker du det. Så etter hvert da, så vekster det opp, og så blir det noe vakkert. Og de sokken som vi lagde nå, da, vår sokken heter den, den er jo også så nydelig. Så den må jeg vise her. De er strikket av Sockyfine. Men se, ikke de søt? Denne borden, skal vi se hvor er kameraet egentlig der. Den borden her oppe, den var litt vanskelig i begynnelsen. Men det kommer av at jeg ikke har det har rykket noe særlig mye struktur før. Når jeg da liksom hadde gjort, ja, så la oss si, så langt, så skjønte jeg liksom sammenhengen, og da gikk det mye lettere. Det tok oss i tid da, men jeg synes det ble jo så pent, så fornøyd. Og så var det vanlig forsterket her, men igjen, den her er jo forsterket bak. Det er jo ikke der er slitt sokken, i hvert fall det, ja. Og så er det da noe sånn blomstermønster, og så, og den her er jo da strikket ifra toppen og ned, og så tuppen, jeg vet ikke hva denne felletypen heter, og så syr du liksom sammen da tuppen til skjøllet når du har, var det 6 masker på pinn, 12, noe sånt. I hvert fall, da fra Janes verden, vår sokken, synes jeg den ble helt nydelig. Jeg har jo da selvfølgelig 2, og så kunne jeg jo tatt med meg sokkebærlokker da, så viser dem ordentlig, men nei da, det gjør jo ikke jeg. Jeg holder ikke på med sånne ting. Så det er det første tingen som jeg har ferdig denne gangen. Og det var så morsomt å se. Strikke. Og så har jeg strikket en vikenlua. Den har jeg ikke laget før, jeg har bare sett andre har gjort det. Og så hadde jeg litt restegarn, og da tenkte jeg at det kunne være gøy å lage den i den. Så her er det så da hele. Så det garnet som den begynner med, altså den begynner da her, altså jeg rykker den nedover. Det garnet her, det er noe med merino som hadde som rest. Så jeg strikket så godt som opp alt jeg hadde av den. Og så fant jeg en, eller jeg hadde jo funnet jo på forhånd da, men en farge som lignet ganske godt, men ikke helt, men som allikevel gikk sammen. Som er Vintergølo ifra Hobby. Som er en rest etter en jakka som heklet meg en gang i tida. Så da strikket jeg liksom da den et stykke opp her. Og så koblet jeg på en sånn her, det er samme garnet, det er også Vintergølo ifra Hobby, men den skifter også farge. Som også da er restene etter den jakken som er hekla. Og vikenlua, den er jo så tredobbel, så du bretter den jo. Sånn. Så blir det da til slutt sånn. Og jeg synes den blir kjempefin, og den er jo kjempetjukk og god. Så er det veldig morsomt at den matcher jakka mi. Nå har jeg så mye igjen. Men hvis jeg finner noe annet, noen andre farger
så sånn resten som da går sammen med det her, så kanskje jeg lager hals også. Det blir kanskje litt, litt kort hals, men jeg vet ikke. Men i hvert fall da, så har jeg ikke veldig mye garn igjen etter, eller av den her da. Så det. Weekendlua, det designet av Petit Knit. Det skulle ikke jeg ha på å si, men ja, i hvert fall så det. Da legger jeg den bort der. Og så håper dere har noe å det drikker jeg på, for det har jeg, og jeg har litt kaffe. Jeg har ikke laget for mye lyder når jeg satt ned. Og så har jeg en mann som egentlig har oppdaget at han har for lite ullsokker. Han har noen pen sokker som jeg har da laget til kilten hennes, og så har han jeg glemte å fortelle hva jeg har på meg, men det, det kan jeg vise til. Ja, så har han da noen noen få par, men jeg har funnet ut at han har alt for lite, så han ønsker seg flere par sokker. Og da tenkte jeg at det passer egentlig bra, fordi at jeg får tak i noe raggi tensel, tensel raggi ifra Jærbo. Det her er da det her igjen, av den igjen her, og det er jo da 75% ull og 25% tensel, er det ikke det? Og tensel skal du da, står det ikke på her, hva det med det jeg mener? Jo, 75% ull og 25% tensel. Sånn som jeg skjønte, tensel skal da fungere litt sånn som silke, skal da holde deg varm når det litt kjølig, men så skal det også liksom da hjelpe til med å holde kjølig når du er varm. Og det her er jo da sokkegarn, så da tenkte jeg at det har jeg veldig lyst til å teste ut, så jeg har kjøpt tre farger fra tre nøster. Så det her er da det brune. Så da strikket jeg et par sokker til han, som er sånn her, helt, helt enkle. Det mønstret, eller det er egentlig ikke noe mønster, fordi at jeg henter litt her og rød litt der. Jeg liker gjerne å begynne sokkene i fra tå og opp. Jeg synes det er mye rettere, så synes jeg det blir mye finere tå, og så får jeg ikke, jeg må ikke drive og sy sammen, altså med noe av det her andre maskesting, eller maske sammen ting etterpå. Du, her ut. Så jeg legger opp i tå, og så det, jeg strikker også på Magic Loop, så halvparten av pinnen min er da rykker jeg litt med to rette tårene, og andre siden, som da blir underskies, der rykker jeg bare vanlig rett. For her er jo da gått tom for tråd og byttet den. Der er, så det vises jo litt, men det vises ikke når han går på det. Så vanlig hell med forkortet rad da, og så er det rett og slett bare ribb rett opp etterpå. Maren min har fot i 42, så da strikker jeg dem her i 40. Fordi at det er veldig godt når sokkene sitter litt tett på. Og veldig ofte når du bruker ullester, i hvert fall så synes jeg det, når du bruker ullester, har hatt dem på deg noen ganger, så blir de liksom løs og skjellapp og skrugg. Glir litt rundt på fotene. Hva du gjør? Nei, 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 slutt da! Du skal ikke grave der. Kan du gå dit, kanskje? Sånn. Så. Ja, den blir litt skjærlapp oppe på foten. Så derfor så har jeg begynt å strikke igjen et taks mindre enn det foten er. Og det synes jeg funker veldig fint. I hvert fall da, et par sokker av tensel. Eller med tenselragge fra Jærbo. Så det blir veldig interessant å høre hva han synes om det her garnet, om det funker sånn som det da Visslak skal gjøre, og se om det faktisk er lite sterkt. Det var de tingene jeg hadde ferdig, det var ikke mye, så det er relativt fort gjort, så jeg kunne jo bare ha stoppet videoen nå og sagt at det var det. Men har hentet av det. Vi har masse andre ting. Men det er jo vanlig å vise hva man har på seg, og det gjorde jeg jo ikke. Men det kan jeg gjøre nå.
Det jeg har på meg, det er rett og slett, det heter klærskjål. Designeren husker jeg ikke, fordi at det var et Outlander heklemønster som jeg fant på nettet. Så da... men det var i utgangspunktet i bare fast maske, men jeg ville ha det større, og så ville jeg ha det, ja. Så jeg lagde, så jeg liksom lagde min egen versjon da, selvfølgelig. Det gjør jeg jo nesten alltid. For jeg kan ikke følge noe med mønster, jeg vet du. Lage regler. For meg, det fungerer jo ikke. I hvert fall da, så er det sånn her da nederst, og så er det et ganske stort trekantsjal. Så er det da vanlig. Ganske stort. Trekantsjal. Ifra serien Outlander. Det var litt kjølig. Er det faktisk litt vind også. Så da tenkte jeg at det var faktisk det her denne sjalen litt deilig å ha på seg. Og jeg bruker jo mine sjal ofte som genser eller ytterjakke faktisk. Knyter dem liksom på ryggen. Så holdes de. Så beholder det. Ikke så mye vi nettopp måtte ha det nu, men ja, det var det jeg hadde på meg. Jeg har en ting til strikka, så vet jeg når jeg kom på. Jeg kan ta dem og vise dere. Det er ikke noe jeg lager nå, det er jo tidlig, det er døde sjal der også. Flokken sokken, som jeg kjøpte som sånn garnpakke fra Garnius. Jeg holdt på å si Gunnerius, men det er noe annet Garnius. Ja, så det er da flokkensokken. Så det har jeg på fotene. Siden det er litt over skyen og litt kjølig. Ja, det var det. Så hva jeg holder på med? Jeg må gå over på det. For nå har jeg vist hva jeg er ferdig med. Fordi at jeg har jo bare fått ferdig de her tre tingene. Det har jeg ikke. Jeg har fått ferdig fire ting. For jeg har faktisk fått ferdig det her denne babyteppet. Som er heklet til naboen. Men det har jeg jo gitt dem. Så det har jeg ikke, så det kan jeg ikke vise. Men jeg kan legge et bilde i skjøluten av denne videoen. Så kan jeg legge ved bildet av det heklet og corner babyteppet hvis dere har lyst til å se det. Ja. Men så her kommer sola. Det blir deilig. Ja, skal vi bare hoppe over til det hva jeg holder på med. Det, ja. Som jeg sa litt sånn innledningsvis, jeg spinner jo en del garn. Og har lenge hatt lyst til å lage meg et grønt Vertices Unite med selvspunnet garn. Så da har jeg kjøpt litt fiber her og litt fiber der, og så har jeg spunnet opp. Og nå har jeg da startet på det her da. Da er det her en blanding som jeg kjøpte på Sebbinvilt. Fargen heter Avocado. Som er en sånn merino-silke mix da. Som er litt sånn... Ja, den er jo avokadofarga. Så hadde jeg julkalender fra Ulveig, altså Solveig Jellingsen, til jul. Under den her, nå vet jeg jo ikke helt, fordi at nå kommer solen her, så den endrer jo fargen litt, men det er en litt sånn
sånn mørkgrønn, sånn skoggrønn farge, som jeg synes er så fin. Det er vel også en merino-blanding. Ikke arrestere meg på det, jeg husker ikke, for jeg ser selv på fiberinnholdet når jeg kjøper fibermiksa for å lage standardtek. Den her, der var, ja, se der, den her. Ja, den her er da, jeg kjøpte noe som kaltes for en høstpakke ifra ulle.no. Og der var det mange, mange forskjellige farger, det var to grønnfarger, en lys og en mørk. Så jeg spant den opp da, så tvinnet det med en hvit tråd sammen med litt sånn lytte, men den vises jo ikke, jeg har jo ikke puttet så lite i den at det var jo helt skammelig. Men det er litt hvertfall. Så det Hillesvåg er jo det her nær da. Og så kjøpte jeg ifra han Bjørn i Stulenes Bærik. Så kjøpte jeg to sånne grønne. Eller, ja. Den her er da den ene av dem som jeg synes er litt sånn eplegrønn. Frisk og fin og nydelig grønn farge. Og så hadde jeg hvit pyrenerfiber, altså hundefiber fra hund til ei venninne av meg, som jeg også da har spunnet opp. Nå gikk jeg tom for det, så jeg måtte skjøte på med litt mohair, som hadde som resta. I hvert fall da, det er da mine farger som jeg ville ha hovedsakelig i min Vertices Unite. Så nå skal jeg vise, jeg er ferdig, eller holder på med del 3, så jeg er ferdig med del 1 og del 2, og holder på med del 3. Så da skal jeg vise, det her er jo da det hvite pyreneen. Ja, se her, her kommer Birke også. Ja, lukter hun her. Ja, lukter hun. Hvit pyrene sammen med det, noe av det fra Ulvøy. Selvfølgelig hvis det er på vrangsiden. Så da er del 1. Og så gikk jeg tom for det. Så da ble det den siste delen på del 1. Eller en farge. Men det får nå bare være. Så kobler man jo på og strikker del 2, som er den fiberen som jeg lagde garn av ifra han Bjørn i Stulens Strikk og gjennom Ulvøy. Den fargen ifra Ulvøy var så nydelig. Så da blir det sånn. Jeg lagde jo da selvfølgelig den store utgaven. Og da er de to delene blir da laget. Og så jobber jeg da med del 3, som er den avokadoen ifra Spinnvilt. Så foreløpig, så ser det her ut. Det er også vanskelig å vise, men det er jo sånn her. Jeg lager den store bæren også. Så ja, så det her tar jo seg tid. Det er veldig morsomt å jobbe på, eller rykke på. Spesielt også fordi at det er alltid liksom handspunnet garn. Og det her har fiberen og sånne ting har jeg da lagt inn i spinne og strikk samspinninga til Therese og Bente, altså garn og ulv parat med Therese og Bente Safransaks. De har en samspinn og strikk event på Herrevelry,
Så der har jeg lagt inn denne fiberen, og så har jeg lagt inn nøsten når jeg er ferdig med det. Og når jeg er ferdig med hele dette andre sjalet, så skal jeg legge inn det også. Fordi at de vil da gjerne at folk ruker garnet som de spinner. Og jeg synes det er helt, helt super idé. Ja. Apropos det, så burde jeg kanskje ha vist det fiber som jeg fikk. Ja, samme det. Det blir ikke i dag. Vi hopper direkte over til noe annet. Noe annet som også som jeg har jobbet med veldig lenge, og som tar tid, det er jo da det her denne lappeteppene, som jeg startet med i fjor sommer. Det er da et lappeteppe som jeg strikket av Fryd garnet fra Hals over Jern. Så da har jeg et mønster, så skal jeg lage fire lapper av hver del. Så her har jeg da laget tre. Her så holder jeg på da med lapp nummer fire i det her mønstret. Så det man samler på lapper da, så skal man jo ende opp da med, jeg vet ikke hvor mange lapper. Men det her da lugget bæraske ganske lenge, fordi jeg har hatt så mye annet rart som har vært gøy, eller gøyere. Og strikka. Men nå så kom Gunnhild Ren og noen andre podcaster da opp med lappestafetten. Og det går da ut på at at det er forskjellige podcaster her på YouTube som da skal designe en lapp hver. Så det blir da en lapp per måned. Og da strikker man opp dem, så kan man da enten velge om man strikker som jeg gjør da, så samler opp til et helt teppe. Eller om man lager seg for eksempel vaskekluter, eller så kan man jo bare samle dem opp og sy dem sammen til en jakke eller et eller annet sånt etterpå. Men i hvert fall da, så har jeg veldig lyst til at jeg ville være med, for det er samme antall masker og samme størrelse som de lappene som jeg allerede holder på med. Og da tenkte jeg det er fantastisk å få de lappene inn i det store teppet mitt. Hva det her teppet mitt blir ferdig, det har jeg ingen anelse om. Men hvis jeg da i hvert fall får laget en lapp i måneden, og få følt den her lappestafetten, så går det jo i hvert fall rett veien, om ikke annet. Det var det. Og så, den mannen min, ja, han driver jo, det var jo som sagt, han savner jo sokker. Og jeg synes det er så morsomt å kjøpe sokkegarn, og i hvert fall da, så ripa på nesse, eller med masse farger og sånt. Så ofte når jeg ser at det er litt morsomt sokkegarn og sånt, så tar jeg med meg nøst eller to, liksom, avhengig om det er 50 eller 100 grams nøst. Og det skjedde med dette her også. Det er jo da vikingarn, altså sportsdrag. Vikingarn er jo i utgangspunktet ikke veldig stor fan av, har ingenting imot garnet. Har litt, eller har noe imot måten de presenterer garnet på. Markedsføringen deres. Men det er en annen sak, det er en annen diskusjon, det skal jeg ikke komme inn på i dag. Ja. Og så har jeg da tidligere også kjøpt da Sterk, som er fra Sor Alpaka, altså Jarnu da, som da består av alpaka med merino, ull og nylon, som er et sokkegarn. Så de her to fargene i lag, synes jeg det tror jeg blir fantastisk. Så da starter jeg igjen på ny sokk til mannen, starter på tåa, strikker oppover. Og så, men her har jeg røppet litt ifra Siri Nilsen sin bok, Siris aller enkleste oppskrifter, så har jeg da laget en sånn etterpåhell. Men jeg
jeg rykket, jeg tror det var tre rader, rett før jeg liksom da begynte med selve hellen. Sånn at den kommer litt lenger opp. For det, den første bondehellen, eller etterpå hellen, som jeg testet fra hennes mønster, synes jeg ble veldig liten. Så da tester vi ut den her og ser om det funker bedre. Og så jobber jeg med meg bare videre opp til skaftet, før jeg da fell av litt sånn elastisk. Så den her passer han da utmerket. Vi har en, så da er jeg halvveis. Så jobber jeg da med sokk nummer to. Jeg synes det her er så morsomt med sånn her garn, sånn som skifter farge og lager mønster selv, sånn, så det er gøy. Og så går det fort, så da skjerper jeg jo å jobbe med det i måneder. Så jeg synes det er veldig deilig å ha litt på si, ting som også går litt kjappere. I påske så forbandte jeg jo den her påskesokken, påskeulykkesokken. Som jeg da får den opp der. Kjøpte som sånn garnpakke, det er også fra Garnius. Fantastiske sokker, hadde så lyst på alt på dem, men det funket jo ikke. Jeg fikk jo ikke til, de ble for små, de ble for lang, og så ble de for stramme mønstre. Så jeg har strikket samme ditt hele på den ene lengen fire ganger, og det har ikke funket. Så jeg ble så irritert etter hvert og la vekk hele tingen da i påske, og tenkte det der orker jeg ikke nå. Så nå har de lugget der da, og skammet seg ganske lenge. Før jeg da tok dem ramme igjen, før jeg for på tur, og så strikker jeg litt renne hver morgen. Fordi jeg står opp ganske tidlig, og da synes jeg det er koselig å sitte en time halvannen alene med kaffen og lys, og vente på at resten av verden skal våkne opp. Og da har jeg suttet og jobbet på demmerne her, sånn at jeg jobber litt og litt. Så da har jeg faktisk fått strikket den toppdelen, altså leggen, på den første sokken. Og så har jeg kommet så langt nedover leggen på nummer to. Det blir jo sittende, så er det myse, for det er utenfor solen mitt i ansiktet, men det får han jo bare gå. Ja. Så da er det her liksom hele leggen, de er jo kjempelange. Og så skal vi da felle av til hell her, og så kommer det en fot nedpå. Men det har helt annet type mønster. Og her, fantastiske sokker, synes jeg er kjempe morsomme. Det blir så gøy å ha dem til neste påske da. Men du strikker veldig mange steder med fire farger samtidig. Det var ikke morsomt. Så der fikk jeg meg en liten nedtur. Jeg fikk seg litt. Knekk der. Men nå har jeg jo da funnet hvordan jeg skal gjøre det for å få dem til å passe meg, og jeg er jo da tydeligvis veldig lubne legger, så jeg har jo måttet økt både pinnen og alt mulig rart. Ja. Men så dem jobber jo litt på sånn, nå og da. Ja, men liten. Jeg begynte jo nesten å belie litt under varmt her i sola. Man merker fort det når sola kommer. Ja, det jeg strikker mest på, og som har tatt mest tid, det er en genser. I høst så fikk jeg to sekker med spælull ifra noen venner ut av oss, og den spælulla er så fantastisk, den har så fine farger. Og så mannen min ønsket seg veldig en genser som bare var vasket litt sånn forsiktig, men som fortsatt hadde ganske mye lanolin i seg, sånn at den ville funke fint som en god
utegenser. For det med lanolin i, så tåler den skille mer vann før at den våt. Men den vil jo likevel være veldig, veldig varm. Så da begynte jeg liksom å spinne opp garn til det, og så fant vi, vi så, jeg tror faktisk det var på en strikkepodcast, så så vi noen som lagde en sånn vikingegenser. Så begynte jeg å søke etter etter vikingegenser, og da fant jeg jo det her heftet her dukket opp, som er fra vikinggarn. Nei, Arja, nei, husk, nei. Var det en av de gensene der som han ville ha, så nå gikk det om til å få kjøpt det som garnpakke. Men jeg ville ikke ha garnpakke, fordi jeg ville jo lage garnet selv. Så da gikk jeg faktisk ned på Joker her, her i Aremark, og så fant jeg i kjelleren der, den her, den mønstret på salg, det er bare 20 kroner. Fantastisk, vet du. Og da fant jeg jo det mønstret. Så han har valgt seg ut at han ville ha den genseren der, men han ville ha likte veldig godt armene. Det hvis dere ser så det litt sånn mønster på den armen der. Den ville han ha. Så vi har kombinert litt annet. Så han skal i utgangspunktet få den genseren der, men med dem armene der da. I spærlull. Så da har jo jeg spunnet. Spærlulla er todelt, sånn at den har veldig mye dekkhår, som er litt stiv og litt hard, men som også tåler ganske mye og er veldig lite sterkt. Og så har den en veldig myk sånn underull, og som gjør det veldig varmt. Og du kan liksom separere denne her og lage forskjellige typer av garn ut av forskjellige typer. Men siden at det skulle være en varm og liksom utegenser, så lagde jeg samgarn. Ja. Så jeg karret ulla rett og slett. Altså jeg vasket den først. Og så karret jeg den sammen, og så spant jeg garn ut av det. Så det ser sånn her ut da. Her er en av denne kakene mine. Så var det bare å legge opp og begynne. Og den er tung. Men den blir jo også varm. Og den blir... ja, og så ifølge mønstret da. Så jeg har en ganske stor mann. Så jeg la opp XL, fordi normalt så er det han må ha. Men når jeg da hadde kommet halvveis, eller hadde nesten laget hele bolen, som før at jeg skulle begynne med mønstret, så så jeg jo at det var jo selvduk. Den var jo enorm! Jeg kan ikke gå ut ifra... Alt som står i mønstret, siden ikke jeg bruker det garnet som er i mønstret, og heller ikke kommersielt garn i det hele tatt. Ja, i hvert fall så rekket jeg opp hele, og så begynte jeg på å nytte igjen da, og da har jeg faktisk lagt opp til en medium. Og her snakker vi om en mann som er over 1,80 høy, han er 1,80, hva er det for noe, 1,86, eller noe sånt noe. Og er en ganske stor kar da. Så, men i hvert fall medium, så det er da den hvite garnet, det er bare vanlig NKS, altså vanlig kvitsøv fra nabogården her borte. Og det er veldig artig. Så her er da så langt som jeg kommer. Jeg ser det løftet opp først. Bare kunstneren. Armen er jo da ferdig. Nå ser jo ikke maske
uttrykket så bra ut, fordi at den her er jo ikke vasket etterpå, så det garnet, altså jeg har jo vasket det en gang og sånt da, og så spant jeg det, og så vasket jeg selv liksom opp en gang til, noe av det, men ikke alt, noe er nesten råull. Så det vil si da, at det her at maskene mine både bryr seg og deler seg også. Og så er det litt en fargeforskjell også, for et enkelte deler, der er jo ulla naturlig mørkere. Og så er det litt lysere etter enkelte deler. Så da, ja. I hvert fall, så den her har tatt mesteparten av rykketiden jeg har. Fordi det er ganske trått og rykke med så mye lanolin i, fordi den henger litt fast på pinnen. Så den må liksom skyve og dra litt rann, men den kommer til å bli helt fantastisk når den er ferdig. Og hvis dere synes at den ser litt kort ut nå, så vil den nok vokse en god del når jeg får vasket den og blokket den litt ut, og der hadde den litt ut. Og da vil maskebildet også endre seg. Så da, men jeg skal vise dere den når den er helt ferdig. For dette er noe av det største jeg har laget. Jeg har jo spunnet genser kvantitet før, og laget min bil fredag, men det var i Corriedale og Angora, som er et mye lettere, mykere garn både å spinne og jobbe med, og den gikk jo så fort på alle mulige måter, så det var jo bare gøy. Det her, litt mer trått og litt mer jobb, men når jeg er ferdig med den, den kommer til å bli så fint. Så gøy å faktisk kunne lage sitt eget garn og lage seg en hel genser. Men en liten kaffeskvett. Det ble veldig varmt i her i sola. Men jeg tror ikke at jeg skal ta av meg noe mer, for det er ikke en sånn type kanal vi er her. Ja. Det var jo alt det som jeg driver og jobber med nå. Men jeg sa også at jeg har drevet å spunne, for jeg har spunnet mer. Jeg har ikke spunnet bare til det sjalet og til den genseren. Klart at det er en prosess som spiser opp veldig mye av rykketiden. Mine prosjekt har mye lengre tid å lage enn hvis jeg hadde gått ut og bare kjøpt garnet. Så derfor så rekker jeg nok ikke, har ikke jeg så veldig, så jeg får ikke lagd like mange ting i løpet av et år som kanskje mange andre gjør. Men kosen er den samme, og verdien for meg så er jo det viktigste. Ja. I hvert fall, så begynte jeg å si at jeg har vært en del på tur, og det har jeg. Vi kjørte i påskaften da til Hvaler her i Østfold, som et sted hvor jeg ikke har vært før. Mannen min har jo vært der da, og han har jo da tidligere sagt at dit må vi også ha ferdig, sånn at du ser. Og Hvaler var så nydelig. Kjøre liksom gjennom bebyggelse og litt skog. Så kjører du da ut imot havet, og så kommer du til et punkt hvor havet bare åpner seg. Og der ser du øye på øye på øye ligge ute i havet. Det var som å komme til Finnmark. Det var så fint. Så skjønt å se alle de små øyene ligge ute av og dobber i havet. Jeg kan forstå hvorfor Hvaler er så populært hytte og feriested. Det. For det er jo helt nydelig der ute. Men jeg skulle utover dit for å delta på Strikkefestivalen, eller Hvaler Strikkefestival. Og
Jeg var flink, jeg kjøpte ikke garn der. Nei, jeg tror ikke jeg kjøpte noe garn der, men jeg kjøpte andre ting. Blant annet, så, noen av de første jeg så når jeg kom inn der, det var jo da Linda Berg, som har Emilie Design. Hun syr fantastiske rykkeveske og prosjektveske. Og så lurte jeg på da om hun hadde noen med sau på, for siden at jeg da spinner garn, så synes jeg det er veldig morsomt å ha noe med sau på. Og da viste hun meg denne her, og den synes jeg den var helt fantastisk. Så selvfølgelig måtte jeg kjøpe den. Det er små sauer med genser på, med strikketøy i hendene. Så strikker sauene også. Jeg synes den var så morsom. Denne, det er jo da lomme på yttersiden. To lommer her. Og så er det da grått håndtak. Så det er sånn drar-senorsak også, sånn at du drar den sammen og lukker igjen og putter nedi. Nedi er det også fire lommer på innsiden, så det er en stor lomme, og så inntil veggene så har du da to lommer på hver side. Så den er fantastisk, så selvfølgelig den måtte jeg kjøpe. Så det er da Emilia Design. Dere kan følge henne på Insta. Jeg skal legge link til, i hvert fall Instaen, til denne her som jeg nevner nå. For det synes jeg, ja, det fortjener dem. Så Emilia Design, hun er oppe på Insta. Linda Berg, hvis det kommer opp i stedet for. Nå vet jeg ikke helt. Men i hvert fall, jeg skal også legge link. Så den måtte jeg kjøpe. Så var Anita Rikkes dash der. Hun har den, som jeg synes da, den beste maskemarkøren og rikkefiskene. Fordi at over der leddene møter, så har hun en liten perle som gjør at tingene faktisk ikke hekter seg fast i garn, eller så når du jobber med det. Enten om du strikker, eller hekler, eller pjone. Så, ja. Så jeg kjøpte litt sånn små ting av hun. Men så så jeg også at hun hadde fått inn den her. Se så morsomme. Det er sauer i ullgensere. Og så er det sånn liten sånn bærehandtak som den greia på siden her. Så er det tørre her og oppå. De her hadde hun også med videlås, men det liker jeg. Jeg liker best med de her bandene da. Så det her er da design av Emma Ball. Jeg så nå har hun fått inn andre væske med det samme designet, altså de her andre sauene med gensere på, som er så morsomme. Ja. Så det var da Anitas rykkes der. Jeg måtte bare vise den. De her andre vaskemarkørene, det orker jeg ikke å vise. Og så, ja, som jeg sa, jeg kjøpte jo ikke garn der. Jeg var jo så flink, selv om jeg hadde veldig lyst. Samtidig så jeg reker jo rundt på alle mulige sånne garnmarkeder og festivaler. Så jeg ser jo veldig mye garn, og kan ikke kjøpe fra alle. Men jeg kjøper allikevel når jeg ser noe eget. Men i hvert fall så fant jeg også ut der, oi her, først vi innkapp loggen, jeg putter den. Ja. Der var det ei, jeg husker ikke navnet på ho, men de har i hvert fall alpakka på Hvaler. Det visste jeg ikke at det fantes alpakka der ute.
men det gjør det. Og da opp på bordet stod det liksom masse garnnøster, og det var jeg liksom ikke interessert i. Men så så jeg under bordet. Der hadde hun gjemt posa med med rå fiber, rå ull fra du, altså ja, lukter du alpakka igjen, hæ? Ja, så her var da var rå ull fra alpakkaen i sånne her poser, så da det her er da 250 gram og første sortering. Og den alpakken her heter Maya. Jeg heter Mai. Det er jo, og enkelte har tidligere kalt meg med Maya liksom i perioder, spesielt altså østeuropeere. Den måtte jeg ha, men også se den nydelige fargen Maya hadde her. Helt fantastisk. Da måtte jeg jo selvfølgelig ha det. Så jeg kjøpte rå ull, altså rå alpakka ull da, Maya. Og så hadde hun en til der, som var litt lysere i fargen. Den her. Så ser dere den her ene, og Maya er litt sånn mørkebrun. Og så kommer hun unna nå, så den vil også lukte. Og så har den lysere her da. Som også er fantastisk farge, og det er da Mario, heter den alpakkaen her. Så her kan jeg da kare opp og spinne garn av ulla til. Kan du slutte? Kan du komme til Mario og Maya? Åh, helt fantastisk. Hun hadde også ferdig karra. Så det her er da brun uvaska. Alpaka behøver gjerne ikke å vaske så veldig hardt eller sånn, fordi at den har ikke lanolin. Det er fettstoffet liksom, det user ikke dem. Så alpakaulla er renere og tørrere liksom, allerede sånn, altså rett av dyret. Men det her er da kalla. Det her oppe ligger det to sånne ganske store flak, så jeg kan bare rive av, og så kan jeg da begynne å spinne. Så det er den ferdig til å spinne. Så brune uvaska. Så jeg ble jo så lykkelig, så jeg kjøpte jo dem tre posene. Jeg kunne gjerne tenkt meg kjøpt alle. Går jo helt av hektene når jeg faktisk ser sånn. Hvor morsomt er ikke det at de har alpakker på valer, som man faktisk får kjøpt fiber av. Ja. Så jeg skal kose meg senere, både med Maya og med Mario, og spinne opp det. Men det har jeg ikke tid til nå enda, fordi at jeg holder på å spinne opp noe annet. Så ja, vi kan ta det med en gang. Det skal være et våremarked på yttersiden av banken her i Aremark. Da. Det er det hvert eneste år som blir holdt ut av Aremark bygde kvinnelag. Og det fungerer sånn at alle som da har et eller annet som de har lyst til å selge, kan bare ta med seg bordet og stol og komme med oss og selge varene sine der. Og det er jo så koselig, og de tidligere årene så har jeg bare gått rundt og sett, og så har jeg kjøpt ting og koset meg, for det er så mye fint å se. Men nå da, siden at jeg spinner garn selv, så tenkte jeg at kanskje at jeg skal prøve å selge det, fordi jeg har jo da kjøpt ull ifra sauer i nærheten her. Så jeg har jo spunnet opp det. Så denne hvite NKS-en, de går jo på et jord rett nedi her. Og jeg tror de tok dem ut eller sånt her om dagen, for da hørte vi faktisk sauene. Så lokalt og så nært
er denne ulle her da. Den er så kort reist at jeg kan kanskje kaste steinen dit. Ikke at jeg kaster den beinen etter saua. Men i hvert fall, ja, det er veldig, veldig kort reist. Og så har jeg da også pelsull, som jeg har nevnt før, da, som er fra Mellomfangegård, som ligger i en gård som begynner å kjøre den veien. Nei, Birk, du skal ikke mellom her nå. Birk, du holder på sånn at du tripper både kamera og alt. Ja, i hvert fall så er det jo det her da, ull ifra her i Aremark. Så tenkte jeg kanskje at det er interesse for å kjøpe hansbundne garn, altså lokalt garn fra saua, som har gått her i Aremark. Så da har jeg jobbet som bare det, og spunnet. Jeg holder for så vidt fortsatt på. Men nå har jeg i hvert fall da fått såpass mye at jeg har en liten kurv som jeg har fylt opp med hansbundne garn. Som jeg skal ta med meg på det markedet. Og se om noen som vil kjøpe det. Hvis ingen vil det, så går det helt fint, for jeg lager jo ting av det selv. Og etter hvert så må jeg jo begynne å farge garnet, for det har jeg faktisk, eller jeg har gjort det en gang, testet litt ut. Men jeg har jo ikke begynt noe særlig med det. Men det er også noe som jeg burde forsøke. Så da har jeg i hvert fall nok norsk kvitsau. Du kan også farge grå og farge per pelsull. Så det skal jeg for så vidt også gjøre da etter hvert. Kanskje. Men i hvert fall sånn før nå, så har jeg det moro med å kalle og spinne opp alt denne her. Og apropos vårmarkedet, så var vi på vårmarked i Ørje. Altså, så vi kjørte dit den helgen som var nå. Fordi jeg skulle ferdig å se om de hadde noen brukte hannekarre, og kanskje at jeg fant noe annet. Vårmarkedet i Ørje er også et sånn type frimarked, hvor alle bare kan komme og sette ut et bord og selge tingene på. Så der er det jo litt verdt. Og allerede, jeg tror det var ved det tredje bordet eller sånne ting, så fant jeg dem her. Jeg har hannekarre. Jeg har jo hannekarre, men mine er jo helt nye. Og en del av denne pelsulla er litt sånn tova sammen. Og trenger litt røffere handling. Og da har jeg egentlig ikke lyst til å bruke mine nye karre på den litt røffe ulla der da, og spærlulla er også liksom ganske, eller kan være ganske røft ennå, ganske hard, og så da fant jeg et par gamle, men som fortsatt funker, gummien som holder den er bra, tennene ser fin ut, så da fant jeg faktisk det, så da har jeg et par gamle karre til den her litt hardere, mer solide ulla. For sånn som angora, for eksempel, det trenger bort noe at det ikke karres i deltatt, og det behøver ikke alpaka av en heller. Det er jo så fint fibre og så søtt. Jeg kan ikke bruke sånne harde karre på det. Men på det her markedet da, så var vi også litt, så var vi innom Roshage, som er en sånn litt sånn gavebutikk da på Ørje. Og så har hun en liten sånn, altså vi kaller det så liksom nordpå, et litt uthus hvor hun også selger garn. Og der hadde hun liksom da litt på tilbud, og da fant jeg for 20 kroner den neste. Der hadde hun lagt sisu. Og sisu er jo fint å ha som sokkegarn. Nå likte jeg ikke denne fargen som var der, men hun hadde denne grønne, som jeg tenker er fin både til hel sokk, men også
til tupel og ribb og sånt. Og så fant jeg den her, som er en gammel sisu. Jeg har ikke sett den banderolen før, men jeg likte den fargen også. Den var så fin. Så det blir også fint til, til hæl og sånne ting. Så da kjøpte jeg faktisk 3 nøstegarn og 2 handkarre der. Så mens jeg var og rota i denne uthuset hennes, så liksom bak en sånn kurv med noen garn og sånne ting, så fant jeg da en sånn kake med løtelupi. Jeg har jo ikke testet det før, og aldri rikket med sånn uspunne garn. Så da fant jeg ut at denne fargen her var ikke så gærent, og siden at enda på siden her før kostet 98, nå kostet den 49, så da tenkte jeg at da tok jeg den ene her, så får jeg testet det garnet i hvert fall og se om jeg liker det. Fordi som jeg skjønner, så er det her det er sånn, enkelte elsker det, mens andre hater det. Så for å få vite hvor jeg havner henne, så tenkte jeg, da kjøper jeg ett sånn her. Det holder jo sikkert hele lua, det er jo liksom 100 gram, er det ikke det? Ja. Så da får jeg liksom hele lua og sånt, og så kan jeg teste og se. Så det er det jeg kjøpte av garn på Ørje, vårmarkedet i Ørje. Ja, så litt garn har jeg kjøpt inn. Sunda, nå har jeg hoppet, og nå ser jeg jo bak meg her, jeg har jo kjøpt noe mer på det her. Jeg var jo ikke ferdig med denne festivalen ute i valet. Det her var det også en dame som holdt på med filting, og hun tova nydelige bilder og fugler og alt sånt, og hun solgte da også farget fiber på salg, så hun tok 30 kroner for 50 gram, tror jeg det var. Det var i hvert fall veldig billig, så da valgte jeg ut litt forskjellige farger som jeg kjøpte. Det er da 2 grønnfarger, og jeg egentlig åpner opp med den her sånn at det kommer leppen fukten ut. 2 grønnfarger. Når den står i sola her, så er den også varm. Og så kjøpte jeg Bello, eller egentlig kjøpte venninna mi. Jeg kjøpte egentlig en lyse, jeg vet ikke helt hvor jeg har gjort den henne. Blå, den her har det mistet banderol, en rosa sånn ullfiber, som jeg tenkte at jeg kan spinne opp. Nå er den fargen her veldig, veldig mettet, så jeg tenkte jeg kan jo også mikse det der lamme i noe av den ulla som har. Og selvfølgelig så kjøpte jeg lilla. Det var så ferdig. Så da har jeg denne litt denne farge som jeg kan blende inn i denne hvite og grå, eller den andre fargen med ulle har. Så det kjøpte også på Vales Rykkefestival. Så har jeg vært mer på rekk. Jeg har ikke vært bare på Valer og i Ørje. Jeg har også vært, endelig så har vi kruset utover til Rakkestad og besøkt Tittin Garn. Tittin Garn er en fantastisk butikk. De har så mye, og de har også både Chai Gu, og de har Lykke. Og Lykke er jo da noen av mine favorittpinner, så jeg synes de er helt fantastiske. Det vil si, jeg liker dem kortere best, og det gjør jeg egentlig da med Chai Gu også. Da liker jeg enten lange rundpinner, eller så liker jeg dem korte. Det kommer sikkert av at jeg har litt små hender, så sånne lange pinner får jeg liksom ikke helt fart opp med. Ja, i hvert fall da. Og Tittin Garn har jeg handlet hos på nettet mange ganger. Men de er jo i Rakkestad, som også ligger i Østfold. Men så har jeg aldri kommet meg utover dit. Så det var liksom da en
en lørdag der hvor at jeg og hvor, eller en helg da hvor jeg og mannen egentlig hadde andre planer, men så ble de avlyst, og så sier jeg, skulle vi ikke ha kjørt utover til Rakkestad da, og foren inn og muntet en gang, sånn liksom at jeg faktisk endelig har fått gjort det, for det her ville jeg liksom, ja, i et helt år eller sånt, i hvert fall. Så det sånn, ja til, da, så vi hoppet i bilen, kjørte gårde, og da fikk jeg jo kjøpt inn litt om, eller flere sånne lykketupper da. Men så fikk jeg også kjøpt denne her, som er Taigu Shorted Fish Set, altså det blå setet. Fra før av så har jeg det røde setet, som er de minste sødhørelsene på pinnene. Det blå setet har det fra 3,5 og opp til 5 mm pinner. Det her er også, så er det 5 og 8 cm. Mener jeg vel det. Så det her er da de korteste. De er jo vanvittig korte da, men ja. De settene her, her får du faktisk da to lengde i hver størrelse. Og siden jeg strikker veldig mye Magic Loop, så synes jeg at denne her er fantastiske og kan brukes til egentlig alt mulig rart. Så fremst at du kjøper lange ledninger, altså lang kord også. Så det har jeg da gjort, så jeg har kjøpt da til den her, til den blå setet, så jeg kjøpte en lang kabel som er 93 cm, sånn at jeg da får 100 cm å koble pinnene på, og en på 75 som da blir 80 cm, i tillegg til de treene som allerede følger med. Hvis dere har lyst til at jeg skal lage en video og vise alt hva som var i det her lille setet her, fordi at det er ganske mye, det er veldig mye i den. Her er en pose med masse småtteri også, og pinnemåler og sånt. Jeg lagde en liten video og viste det røde setet, så hvis dere har lyst, så kan jeg gjerne gjøre det med det blå også. Det gule setet er da den pinnene ifra, jeg mener, det er fra 5 mm oppover. Eller fra 5,5 da er det vel, altså, og opp, siden at det her største her er 5, så er vel det da ifra 5,5 oppover. Men jeg bruker sjelden så tjukke pinner, og de få gangene liksom, hvor jeg gjør det, da ja, går det greit med de andre. Så det gule setet blir det nok ikke å kjøpe heller, men nå har jeg det røde og det blå, og da er jeg ganske dekt når det gjelder en pinne. Ja, kjøpte heller ikke garn der, men på Tittingar så hadde de hele vegg med Hildesvåg, og de hadde en hel vegg med alt mulig rart. De hadde melkolore fra Langjar, som også er en av mine svakheter, fordi de glitrer jo. Jeg var flink å kjøpe ikke der heller, for jeg har egentlig noen nøster liggende med melkolore. Ja, det var da Rakkestad og Tittin garn, så vi suste utover dit en helg. Og så 30. april så hoppet vi ombord i danske båten og tok oss tur og for på Rykke Krus. Jeg og venninna mi har kost oss masse ombord der. Vi deltok ikke så mye på den workshopene eller sånt, for denne turen her, det var mer sånn handarbeidstur. Og det var liksom da så arbeidsstasjoner for sying. Hun som syr der da, og Rine er liksom kjempedyktig. Så det var da et rom som handler om sying og sy prosjektposer og handleposer og eller sånn. Og så var det da ei som da viste nupereller som du kunne komme liksom sette dem hos oss, og lærte hun da, så viste hun da med nupereller.
Og så var det da en som kunne en del hackling, som da satt og hjalp folk i gang med det. Og så var det da en mann som heter Peder, som var med og viste nybegynnerdykking for dem som ikke kunne det. Så det var liksom en mer sånn handarbeidskrus, faktisk. Det var også veldig, veldig hyggelig. Jeg hadde tenkt til å ta rocken med meg, men så er det her med å dra med seg både rock og koffert og hele pakka, både på toget og sånt noe. Så fant jeg ut liksom dagen før at det gadde jeg ikke, så da ble det bare rykketøy med. Og det passet egentlig helt fint, for jeg hadde gått tida til å spunne noe allikevel. Så vi for da tur i tur, men når vi da kom til København, så var det også guidet tur til en rykkebutikk som heter Rykkeriet. Guiden vår heter Rasmus, og dere kan følge han også på Insta, som han går under Mandestrik. Strik med bare en K, og Mande, altså som er Mandestrik. Jeg kan se om jeg finner linker til han også under her. Så han var guiden vår, en særdeles charmerende og koselig herremann. Og da, når vi da for dit, så da følte jeg at jeg måtte måtte ikke kjøpe, men hadde lyst til å ha med meg noe hjem, så med et lite minne. Og da fant jeg faktisk Allegria fra Manus del Uruguay, som jeg også fant, eller som jeg har sett da, at de hadde på Jens Hoff i Trondheim. Så da kjøpte jeg liksom, eller det var litt lenge, første gangen jeg så det garnet, og så fant jeg det nå. Eller så vet jeg ikke hvor mange i nærheten, jeg har i hvert fall ikke sett det i nærheten her, at de selger det. Når jeg så den her nydelige høstfargen, nå skinner sola og det er mye lysere, men dere ser den jo allikevel. Når jeg så denne her, og det Allegria er jo så mykt og deilig, og det er jo da 75% ull og 25% med polyamid. Så det er jo et sokkegarn. Kan ikke lage sokker det her da, men nei, jeg har veldig lyst til å lage faktisk lue og hals til meg selv av denne her. Og det burde være nok til. Så da har jeg souvenir og minne fra København. Så det kjøpte jeg der. Da er vi igjennom det jeg har vært, eller jeg har jo vært på kaféer, både på kaféet her nede, jeg har vært på biblioteket, jeg har vært i banken, så er jo hele tiden på fart, altså. Men det var noe verdt, i hvert fall det jeg kan vise og fortelle om nå. Så da er jeg egentlig ferdig med denne videoen. Men så har jeg lyst til å oppklare litt om reklame og produktplassering. For jeg ser det er veldig mye usikkerhet og litt forvirring rundt akkurat det. Når skal vi på YouTube merke videoene våre med det, og hva skal vi ikke gjøre det? Og da er det ganske mange som bare slenger det opp for sikkerhets skyld. Og så er det enkelte som blir litt engstelige og ikke helt vet om de tør å lage videoer fordi at de er redde for å gjøre noe galt. Så da er det så, altså jeg kan begynne med det enkleste først. Produkt
produktplassering er hvis et stort firma kontakter deg og sier du skal få penger ut av oss hvis du viser våre varer til tilgjengelig på din video. La oss si for eksempel at Xiaogu, de kommer aldri til å gjøre det, men hvis at de hadde gjort det og sagt at Mai, du skal få 50.000 hvis du lar den Xiaogu-pinnen stå bak og vises under hele videoen. Og alle dine videoer utover, eller et visst antall, da la oss si 10 videoer utover. Da er jeg nødt til å opplyse at det er produktplassering, for den firmaet har betalt meg for å plassere deres produkt synlig for mine seere. Nå er det ingen som har kontaktet meg, jeg får ikke et eneste øre. Jeg har ikke engang satt på monitoriseringen på min kanal, for jeg er ikke ute etter penger eller sånne ting. Så jeg behøver ikke merke det med produktplassering. Firma må gjerne kontakte meg, det vil si firma er like da. Så kan vi nok... Ja, så får vi ta opp det når og hvis det skjer, men sjansene for at de skal kontakte en liten kanal i Norge er relativt små. Men i hvert fall, da har du inngått en avtale med et firma om å vise deres produkter sånn at det er synlig i dine videoer. Det er produktplassering. Det er det letteste. Ja. Så, og det vet du om du har gjort inngått avtale om eller ikke. Så reklame. Når jeg viser ting som jeg har kjøpt selv, eller fått i gave, eller lagd, eller ja, uansett, så er det kan jeg også vise. Det er heller ikke reklame. Hvis jeg mottar gratis ting for å skulle vise det på podden min, sånn som for eksempel, hvis jeg får gratis mønster for å teste, ikke det, og jeg forteller om den testrykken og viser det, så da må jeg merke det reklame. Og samme hvis jeg har mottatt garn igjen, så kanskje det er en testrykk. Da får jeg garnet gratis, og jeg får mønstret gratis. For å teste den her, og da forteller jeg jo også om garnet og mønstret. I det jeg gjør det, så er det reklame. Fordi mine meninger rundt ting kan være farget av det faktumet av at jeg har fått det her garnet. Det er ikke sikkert at jeg hadde vært like positiv til garnet hvis jeg hadde måttet kjøpt det selv. Eller mønstre. Men sånn at dine seere, som da er på en måte dine kunder, skal vite at dine meninger er dine egne, at de ikke er farget av at du har, eller at de skal vite at meningen dine ikke er farget av det du har fått. Så når du da mottar ting gratis, og meningen dine kan farges av det, så bør du si at det er reklame, eller si at du har fått det. Sånn at du ikke lurer seerne dine, sånn at de vet at du har mottatt denne her uten å betale for det. Dermed så kan meningen dine
være påvirket av det. Da bør du merke videoen din, eller bare den delen da, med reklame. Nå håper jeg at det var, eller at det liksom klarte det. Så når du har kjøpt ting selv, så er det ikke reklame. Fordi at da vet alle at meningen dine er dine egne. De er ikke påvirket av andre ting. Når du får ting gratis, så kan meningen dine være påvirket av det. Da bør du merke det med reklame. For det er jo det er for den garn produsenten, eller den designeren, eller hva det er en du viser, om det er virkepinner, eller når du får ting gratis å vise det, da er det reklame. Når du kjøper ting og viser det, så er det ikke det. Ja. Så håper jeg at det hjalp litt. Det var katta, nå er han lei. Nå har jeg holdt på lenge nok. Da kommer han gående. Ja, nå er jo mor ferdig. Ja. Så da... Ja. Den gamle Eros. Ja. Han er 16 år nå. Han er 16 år og et halvt år, gamle katta. Ja. I hvert fall, da... Jeg er ferdig, så da vil jeg takke for meg, så håper jeg at dere alle sammen får en fantastisk mai måned videre. Igjen, det kan ta litt tid til neste video kommer, fordi at nå er det jo da mai med pinse og 17. mai. Og så skal vi kjøre nordover, vi skal da oppover til Alta i en konfirmasjon, og så skal vi en liten tur innom Honningsvåg, en bygd dem i noen dager. Og så... ja, og det blir jo da å gå halvannen uke bare der. Ja. Og så er det jo festivaler så godt som hver helg utover. Så, ja. Men jeg får bare gjøre sånn som jeg gjør. Lage videoer når jeg har muligheter til det. Og så håper jeg at dere alle sammen får en helt fantastisk mai måned videre. Så ses vi. Når vi ses. Ha det!